182 i kompendiet. Da skal vi se på Poisson-fordelingen. Og Poisson-fordelingen, den dreier seg om følgende ting. At dersom vi ser på n, eller et antall forsøk, og p, eller like suksesssannsynlighet, altså sannsynlighet for suksess. Dersom da n går mot stor, altså matematisk så ser vi det litt sånn som det der, en liten grenseverdi, tekniske ting ikke vi skal bry oss så mye om. Og samtidig at sannsynligheten går fra null ovenifra, det den plussen der betyr, for at vi kan ikke snakke om negativ sannsynlighet. Så den går mot null ovenifra. Det betyr at hvis du har her nå null, har du en null her, en her og minus en her nå. Og så har du sannsynligheten p der nå. Da går det liksom nærmere og nærmere nullen ovenifra. Det går ikke an å si at vi har nærmere og nærmere nedenifra, for at der er jo p negativ, og det går ikke an. Så den eksisterer ikke her, derfor vi sier altså p går mot null pluss. Og plussen er liksom ovenifra på den reelle tallinja. Og hvis det går, altså, det betyr at vi har veldig mange forsøk, mange trekk. Men på en sånn måte at produktet er konstant. Men på en slik måte at P gange N er litt konstant. Da kaller vi denne konstanten, gir den et navn, og kaller denne bare for lambda. Lambda, det er en gresk bokstav. Den lambdaen der er typisk en rate, antall begivenheter innenfor tid eller rom. La oss ta et eksempel. Det kan være antall fly som ankommer en flyplass per time, altså en rate per tid. Det kan være antall bakteriekolonier som er på en glassplate per kvadratcentimeter. Da er det per areal. Det kan være antall bilulykker på en bestemt strekning per år. Antall kunder som står og venter på å bli ekspedert i en bank i timen. Så det er en rate hvor tolkningen av den landaen der nå er altså en rate. Rate, det vil si at det er antall begivenheter innenfor gitt tid eller rom. Hashtag, det er antall begivenheter. Heter, altså at en fly landa er en typisk begivenhet. Begivenheter innenfor tid eller rom, typisk. Innenfor, for eksempel, kan du skrive her, for eksempel, for det kan være andre ting som ikke kommer på i farta. Men det er en rate i en eller annen forstand. Eksempler på rate kan være det her. Og i slike tilfeller er det en ny fordeling på Poisson-fordelingen som beskriver situasjonen. Og den ser du, ser slik som dette ut. Og da vil jeg skrive det på følgende måte. Da skriver jeg her at P starter med å skrive opp binomiale formel. At det her er da nx p i x til 1 minus p i n minus x. Den her blir da, går den her over til p av x lik x, lik lambda i x til x-fakultet gange e opphøyd i minus lambda. Det gjelder når n går mot uendelig, og p går mot 0 pluss. Med andre ord, da kan du matematisk vise, som ikke vi skal gjøre her, det at da vil binomisk, dette her er da, x er bin,
n, p. Og det her er x epoi, lambda. Det jeg her sier, er det at hvis at vi er et spesialtilfelle, at vi ser på fryktelig mange, eller veldig mange forsøk, og sannsynligheten for at bivirkningen skjer er relativt liten, men på en sånn måte at produktet er konstant, men på en sånn måte at Nils ganger Petter, eller Petter ganger Nils da, er konstant, så kaller vi den konstanten en rate. Kaller vi den konstanten en lambda, og tolkningen av den lambdaen er en rate. For eksempel antall fly som lander per time. Det betyr at da de i en sannsynlighetsfordeling, som i utgangspunktet binomisk, og den fortsatt binomisk, men da kan den litt kompliserte formelen her, for den gjelder jo fortsatt. Den gjelder jo fortsatt selv om n er stor og p er liten, men da blir den formelen litt vanskelig å regne ut. Fordi at den binomialkoeffisienten vokser enormt fort, eksponensielt fort, som det heter, når n blir stor. Men da blir den formelen her mye enklere å håndtere, mye enklere å regne ut. Og da ser vi her nå at siden den her har to parametere, så ser vi at den her har bare én parameter. Og det ser vi jo fordi at vi har brukt så to parametere her, Nils og Petter, og sagt at de bare produktene de blir en konstant, og den nye konstanten kaller vi bare lambda. Så det vil gå fra to her nå til én. Og det er forklaringen til at vi har gått her fra to parametere til én. Og så slår vi opp på side 186 alle sammen. Og da er det en setning, så vi bare ser på en setning. Ja, hva mener jeg da med mange? Hva er mange? Og hva er liten? Og det der er litt forskjellige grenser på hva vi setter. Men her er et eksempel da, som er bare for å få størrelsesorden på det her. Og det her er læresetning. Det her betyr at dersom, og nå formulerer jeg dette her som en læresetning, og den sier at dersom at vi har omtrent størrelsesorden 50 forsøk, og suksessansynligheten ligger på 5% eller mindre, det er litt forskjellig over tall her, så gjelder at. Gjelder til god tilnærmelse at. Til god tilnærmelse at. X, som er utstyrt med en binomisk fordeling med Nils ganger Petter som parametre, den er da tilnærmet lik x, som er da Poisson-fordelt, med bare én parameter lambda. Greit. Slå så opp på side 187 alle sammen. Noen kommentarer. En kommentar. En. Legg merke til at binomisk har to parametre. Bin, NP, to parametre, mens POI, lambda, har en. Det er den ene kommentaren. To. Poisson-fordelingen er et såkalt telleforsøk dersom vi kjenner raten. Poisson, lambda, har med rate å gjøre. Antall fly som lander på en flyplass per time.
Og så, jeg vil bare, jeg tar ikke alle kommentarene her, jeg tar bare kommentar. Det var egentlig bare tre da, dette her. Og jeg tar fire her nå. Så det en ting. Er det noen som kan se for seg, hvorfor kalles på så loven om sjeldne begivenheter? Hvorfor kalles poi landa loven om sjeldne begivenheter? Er det noen som kan svare på det? Hvorfor kalles på så-fordelingen loven om de sjeldne begivenheter? Er det noen som greier å svare på det? Er det noen som greier å svare på det? Hvorfor kalles på så-fordelingen loven om sjeldne begivenheter? Jo, fordi at sannsynligheten for suksess er liten. Dette er forklaringen. Se sannsynligheten P0, det kan vi gjerne skrive her om vi vil. Så hvis alle har noe å skrive på og med, så skriver jeg det bare her. Fordi P går mot 0 pluss. Det er forklaringen. Det vil si liten sannsynlighet for suksess. Det vil si liten sannsynlighet for suksess. Det er forklaringen. Da vil jeg at alle sammen slår opp på side 188, og da er det en setning her, ny setning. Jeg skal bare skrive den opp, setning. Jeg skriver den opp uten bevis, nemlig at e av x, dersom x er på så fordelt, så er det lambda. Det betyr at forventningsverdien til en stokastisk variabel som er på så-fordelt, er bare lambda. Og variansen er også bare lambda. Det var enkelt det. Så variansen og forventningen er faktisk lik, så har vi på så-fordeling, så er det bare lambda. Så nå bare skriver jeg av det som står på side 188 i kompendiet. Det er de to læresetningene. De der må bevises, men jeg hopper over beviset, for det er teknisk, og så skal vi regne på et eksempel nå. Så hvis alle slår opp på side 189, så ser vi på følgende ting, der vi skal se på en bensinstasjon, og da sannsynligheten for at det kommer en dieselkunde innenfor et periode på 5 minutter. Så vi foreslår at vi tar bare pause nå, og så begynner vi 10 over i stedet for, så tar vi oss pause.